Er jeg glad, så er du glad. Jeg synes at det viktigste av alt er å ha en jobb du trives med. Så for meg så er trivsel det viktigste. Og det gjør jo det at man gleder seg til å gå på jobb. Og da får man jo energi. Og når man har energi, så kan man nå gi energi. 70 kroner for deg. Takk skal du ha. Gravdal Café er... Jeg bare kaller det en opplevelse, ja. Det er en bokkafé, en av de få. Så hvor du får servert god kaffe, god mat, god kaker og ikke minst en opplevelse. Nei, opplevelsen er jo at du kan bare plukke opp en bok og ta deg en kopp med kaffe. Samtidig trenger ikke betale, kan godt bla inn litt. Så den opplevelsen er unik her. Enkel eller dobbel? Enkel. Opplevelsen jeg har med kunder er bare positivt. Det er bare bli kunder. Ganske mange kultiverte kunder. De kan mye om bøker. De er her for å dele en opplevelse mellom bok og kaffe og en hyggelig opplevelse. Til kunder så gir jeg alt. Det å være så åpen og gi så mye av meg selv gir meg dobbelt så mye om ikke mer tilbake. Grunnen til at jeg vet at dette er den riktige jobben for meg, er fordi at hver morgen så spretter jeg opp av senga og gleder meg til å komme på jobb. Og det hadde jeg ikke gjort hvis jeg ikke hadde trivdes eller visst at det var her jeg skulle være. Ja, det kan sammenlignes med ekte glede. Og det tror jeg vises veldig godt. Hva gjør Gro glad? Oi, det var mye. Jeg tror det som gjør meg mest glad faktisk er å se unga mine ha det bra. Og gjøre bra ting. Og være stolt av seg selv. Det tror jeg er det som gjør meg mest glad. Unga mine. Det som gjør meg trist. Det prøver jeg ikke å tenke på. De tatueringene jeg har betyr alle noe for meg. Noe spesielt for meg. For eksempel, jeg har giftering, jeg har jo kaffekoppen min da. Kjærlighet til kaffe. Nei, det var der. Her. Giftering min, så er det bestemor som døde. Det er ikke bare bestemor, men det er bestemor, for det var den bestemor jeg kunne ha. Så er det kjærlighetsblomstene mine, eføyen. Så er det engelen min, som jeg er så glad i, som passer på meg. Og så har jeg navnet til barna bak på ryggen. Og så hvis du ser overalt her, så er det fra bryllupet mitt. Hele ryggen min er fullt med ting fra bryllupet mitt. Blomstene, cupcakesen, stjerner, som man alltid skal finne fram veien. Så alle har sin spesielle betydning, ja. Jeg synes alle skal komme hit og drikke kaffe hver eneste dag. Helst to ganger om dagen. Kanskje en kake og litt lunsj. Da blir jeg glad. Er jeg glad, så er du glad.